Du og jeg og naboen og andres naboer og alle andre nordmenn er hovedaksjonærer i Norges aller største selskaper. Men er det riktig at staten skal ha en armlengdes avstand til forretningsdriften i Equinor, Telenor, DNB, Yara og Hydro? Eller trenger vi nå at staten på vegne av oss alle passer bedre på investeringene våre? 800 milliarder kroner brukte Statoil senere Equinor på å investere i utlandet. Blant annet i skiferolje og oljesand som hverken var økonomisk lønnsomt eller spesielt bærekraftig for miljøet. Det ble investert i mye annet også, men summen er Norges historiens dyreste fadese, skriver en kommentator i Dagens Næringsliv nå. Avkastningen regner til å være omtrent null, og hvor har staten som hovedeier vært, spør du Åge Borchgrevink, som er forfatter av boken Giganten. Har du lyst til å svare selv? Hvor har staten vært? Det kan jeg godt gjøre. Den har vært helt fraværende. Jeg synes jo denne historien med Equinor, det er jo statlig eierskap er jo mye større enn bare Equinor, men Equinor er det største selskapet. Den viser jo at hvis ikke eier passer på å gå etter hva som skjer, så får du en veldig mye makt da, i konsernledelsen i disse selskapene, og det er ikke sikkert at den blir utøvd på en måte som er i da vår, eller altså eiernes interesse. Men du går videre enn som så, du sier at det statlige eierskapet er i krise. Hvorfor mener du det? Jeg synes jo det at når man investerer 800 milliarder over en lengre periode da, på 2000-tallet, og ikke får noe tilbake igjen, så er det veldig mange penger som er borte. Er det ikke bare staten som eier Equinor, det er jo private aksjonærer også. Men jeg synes det selskapet er veldig sånn interessant, da, fordi du har en norsk virksomhet som tjener masse penger, og så har du en utenlandsvirksomhet som ikke tjener noen ting. Og den norske virksomheten, den på en måte bygger opp under den internasjonale. Da. Og det at du ikke har et fokus på dette fra eiers side er et problem, og alle andre eiere ville på en måte sjekket dette her i grunde, men staten med sitt prinsipp om en armlengdes avstand er en veldig svak eier, og det kan bli problematisk, og det har vært problematisk i Equinors tilfelle. Torbjørn Røe Isaksen, du er næringsminister og representerer her staten som eier. Både Høyre og Ap har gjort det til en paradegrein å holde armlengdes avstand til forretningsdriften, i hvert fall i selskapene, men trenger ikke Norges største bedrifter mer enn eier som holder dem i ørene, sånn som Borchgrevink snakker om her? Det er viktig å ha klart for seg hva armlengdes avstand betyr. For det betyr ikke på noe som helst måte at staten som eier er passiv. Det betyr ikke at staten ikke skal ha utbytteforventninger, at staten ikke skal forvente at våre selskaper, som vi forvalter på vegne av det norske folk, skal levere avkastning over tid. Men det betyr det at vi ikke skal tilbake til en situasjon hvor vi svekket det norske folks verdier over tid ved å leke politikk med de selskapene som staten eier. Så det betyr at kritikk som kommer, eller påpekninger, eller konstateringer av at her kunne resultaten vært bedre, det er en god diskusjon. Og der skal staten på samme måte som alle andre eiere forvente at selskapene tjener penger over tid. Men diskusjoner som sier at staten må gå inn og leke politikk med det statlige eierskapet, det er veldig dårlig, for det forringer verdiene våre over tid. Dette er kjente toner fra Høyre, Borchgrevink. Det er jo på en måte det, men jeg synes det er interessant med Høyre her, da. Fordi hvis du ser oljehistorien liksom, i et større perspektiv, så var Høyres rolle der på 80-tallet å være en slags sånn bokholder for AS Norge. Da, på det tidspunktet, statsselskapet, altså Statoil, som det het den gangen da, hadde veldig stor makt og sto for de fleste partene av investeringen i industrien og så videre, så gikk Høyre inn for å gjøre noe med den situasjonen, og det ble den store reformen på 80-tallet som på en måte ligger litt til grunn for den situasjonen vi har i dag. En veldig god reform, men akkurat i de siste 20 årene så har det ikke gjort noen ting når på en måte Statoil bruker penger som ikke, helt vilt. For det første er jeg enig i at det å opprette STUE på 80-tallet var smart, men det er også sånn at nettopp det å delprivatisere Statoil som det var, som riktig nok da var Jens Stoltenberg og Arbeiderpartiet,
til stor intern motstand på venstresiden som gjorde. Det var et viktig grep, og det å få inn private eiere vil i veldig mange tilfeller kunne være med på å få nettopp noe av den kostnadsdisciplinen som Borkevik etterlyser. Men det han sier vel er vel at i 2000-tallet så har dere vært omtrent, da har bare Equinor fått oss holde på. Nei, det jeg ikke enig i som beskrivelse i det hele tatt, men det er klart at når Borkevik foreslår jo å helt privatisere Equinor, eller dele det opp i stort selskaper, og det er det som står i DN-kronikken din, og det er klart da går du langt utenfor det noen partier i Norge ønsker, fordi også Høyre, som et borgerlig parti, ønsker å opprettholde et statlig eierskap i Equinor. Jeg er litt forvirret der, Borkevink, for du sier både at de har vært for passiv, og du sier at de får vurdere å selge seg ut, helt ut. Altså det jeg sier er at dette her synes jeg er snakk om så store penger som er tapt for fellesskapet, at det burde settes ned et utvalg som tar og sjekker og ser hva som har gått galt og hvordan dette kunne fungere bedre. Det er det jeg sier, og en modell hvor på en måte selskapet blir delt opp er noe som har vært en diskusjon. Det er ikke noe jeg foreslår for første gang. Dette er noe som flere har snakket om, at for eksempel utlandsdelen kan tas ut av selskapet. Jeg har lyst til å bringe inn også et øyeblikk i Borkevink. Per Christian Foss, som jo er tidligere Høyre statsråd, finansminister, han sier også i Dagens Næringsliv at staten bør bli en mer krevende eier. Han snakker om at staten ikke etterspør nok tall fra selskaper og er for naive, nå snakker han som riksrevisor. I de selskapene som vi forvalter direkte i Nærings- og Fiskeridepartementet, det er Olje- og Energidepartementet som forvalter Equinor-eierskapet, men så er jeg uenig i det som en generell beskrivelse, og vi har også vært uenige i Riksrevisjons, eller i hvert fall deler av deres beskrivelse av Statkraft som de har gått inn i. Men det er sånn at vi skal ikke som statlige eier har lavere forventninger til inntjening og avkastning over tid enn hos alle. Og det er noe vi faktisk har fått til i det statlige eierskapet i Norge. Det er at når vi har sånn at det er lov å diskutere også Riksrevisors konklusjoner. La meg bare få trekke inn Benedikte Skilbred Fasmer. Du har vært styreleder for Oslo Børs og er på vei inn i styret nå i Norges Bank. De har også i Norge jobbet i DNB som konserndirektør. Er det mulig å si noe generelt om hvordan staten oppfattes som eier? Har du oppfattet at staten er en stor eier som egentlig er ganske passiv? Altså jeg tror det som Røe Isaksen er inne på, det med at man må på seg en hatt av gangen, er ganske viktig. Så enten er du politiker og setter retning og rammebetingelser, eller så er du eier, og da har du en helt annen dialog. Så er det også sånn at staten kan jo være mye tydeligere på hva man ønsker som eier hvis man eier noe 100%, enn hvis man eier noe sammen med andre, hvor det er børsnotert eksempelvis, sant? Og hvor man er en del av et aksjonærfellesskap, hvor man er en av stemmene inn i forvaltningen, eller det å gi retning fra aksjonærenes side. Ja, men deler du oppfatningen som Foss har, og for så vidt Borkevink inne på også, at staten har vært i noen tilfeller er for fraværende? Det er utrolig lett å kritisere beslutninger med etterpå klokskapens deilige klare lys. Elisabeth Kaski, du er finanspolitisk talsperson i SV, og dere vil jo gå langt i å få en mye mer aktiv næringspolitikk der staten skal spille en stor rolle, blant annet i det grønne skiftet. På hvilken måte ser du for deg at det skal skje, uten at man får de problemene som Fasmer skisserte her? Nei, vi skal lytte til de innspillene der, men jeg tror ikke nødvendigvis vi er så veldig uenige, for det viktige her, og som SV også er opptatt av, er nettopp at staten klarer å være tydelig i å stake ut en kurs og stake ut en retning. Og da vil jeg si at det aller, aller viktigste oppdraget for både staten og det statlige eierskapet akkurat nå, det er å håndtere den største utfordringen i vår tid, klimakrisen. Ja, nå har vi statlig eierskap, vi diskuterer her i Equinor, men vi har også andre selskaper som vi enten eier 100% eller som vi er deleier i. Og det har vært tydelig da, både i forbindelse med eierskapsmeldingen som Stortinget skal behandle nå, men også i selvfølgelig dialogen. Jeg gir dialogen om at klimakrisen er det aller viktigste, og vi setter det som det tydeligste oppdraget. Det mener jeg at det må vi gjøre. Men jeg må jo bare minne deg da om at SV satt i regjering i 8 år, og det var jo mens Equinor, eller da heter det Statoil, drev på med både oljesand og skiferolje.
Ja, og det jo ingen tvil om at vi var både kritisk til det og bekymret for de investeringene som Statoil gjorde på den tiden der, så fikk ikke vi gjennomslag i rød-grønn regjering for vår tenkning rundt eierskapspolitikken, men der vil jeg jo si det har skjedd en endring i flere partier, også i etterkant av det. Men jeg synes, bare for å legge til en liten del, jeg synes det er et interessant eksempel, Equinor, og den debatten vi har nå, fordi at selv om staten skal være profesjonell i eierdialogen, så er det også viktig at vi har en levende politisk debatt om det statlige eierskapet, og en politisk debatt også i stortingssal, som ikke trenger å nødvendigvis gå på tvers av en profesjonell dialog, og det må vi tørre å åpne opp for, uten at det slenges i bordet, type at her er det vannstyre hvis vi tør å diskutere hva de statlige selskapene gjør. Jeg kan ta et eksempel, for da jeg er enig med Kari Elisabeth Kaski i det siste her, og det, forskjellen er for eksempel, et stort selskap i Norge, uavhengig av om det er statlig eid eller ikke, må forvente at hvis de gjør kontroversielle ting, så blir det også en politisk debatt, hvor de må svare for seg. Men det er noe annet. Egentlig? Ja, men så oljesand ble jo også en politisk debatt. Jeg er enig med Kari Elisabeth. Jeg er jo helt enig både med Røe Isaksen og med Skilberg i dette her med at vi skal ikke ha noe politisert eierskap. Det er viktig. Men jeg synes den eierskapsmeldingen er veldig interessant, fordi den sier generelle ting om at et passivt eierskap kan være farlig. Men den går ikke inn for å se om dette faktisk har skjedd. Og det har skjedd. Og det er noe Røe Isaksen ikke har lyst til å snakke om. Det synes jeg er interessant, for det er en annen type høyrepolitikk enn vi hadde på 80-tallet. Jeg har veldig gjerne lyst til å snakke om dette, og det er jo altså paradokset, eller kanskje ikke noe paradoks, men Borkevin kritiserer jo nå på en måte fra Høyre, for han mener at vi ikke har vært nok opptatt av å tjene penger i selskapene våre. Og jeg er opptatt av... Men ikke det er greit å minne dere på? Jo, men det er helt klart og tydelig, men så er det også sånn da, at for ikke bare er det lov å være uenig med Riksrevisjonen, det har vi vært på noen ting og noen omtaler på det som dreier seg om næringsdepartementets selskaper, men det er jo også sånn at Equinor for eksempel, er jo delprivatisert, det vil si at man har også fått den markedstesten og disiplinen som ligger i å ha private eier inne. Det er viktig. Jeg kan bare konstatere at vi har startet debatten i hvert fall. Hjertelig tusen takk til Røe Isaksen, Kari Elisabeth Kaski, Benedikte Fasmer og Åge Borchgrevink. Mitt navn er Lilla Sølhusvik, og det var Et politisk kvarter.